jakka di. Ja. To gull av to mulige. Hvordan smakte dette her? Nei, det er helt utrolig. I dag så vil jeg bare takke gutta i bua for noe så gode ski som jeg hadde i dag. Det tror jeg aldri jeg hadde, så jeg sa nesten så jeg tar med klærne og går naken i bua. Hvor avgjørende ble disse gode skia for deg i dag da? Ja, på skjøtinga så merket jeg fort at jeg hadde fabelaktig ski og bedre enn Kowalczyk, og tenkte at da skal jeg gå forbi og ligge først ned mot gratishaugen, og jeg fikk en lukke ned før vi kom ned, og da var bare å kjøre på, og hvis jeg hadde bra ski på stadion da, så det var en herlig følelse. Hvor nøye hadde du planlagt at det var der du skulle slå til? Nei, jeg hadde jo tenkt på det egentlig ganske lenge, men man vet jo aldri underveis da, og men jeg merket godt at jeg hadde fabelaktig ski, og da tenkte jeg at jeg skulle være først ned mot stadion, og gikk forbi Therese og skøt litt fart, og jeg så jeg fikk luka og skjønte at det her går min vei. Nei, og Therese, snakket dere noe sammen i forhold til å klare norsk dobbel her? Nei, vi pratet egentlig ikke mye underveis, så jeg regnet med Therese og skjønte at hun hadde to gode spurtere foran seg, så Therese gjorde en fabelaktig jobb på siste runden der, og jeg mørnet nok litt Kowalczyk der også, en stor takk to der også, men utrolig moro at vi er to på banen. Det begynner å bli mange triumfer nå, Marit. Hvor høyt setter du denne? Nei, det er jo veldig høyt der også, absolutt. Og, det er vanskelig å rangere medaljen sånn sett, gull er gull. Og, det er utrolig moro, ikke minst når vi er to på banen sammen. Og, nå har vi i hvert fall fem løpere til neste mesterskap. Også Marit, mange lurer på, går du alt, og hvordan er muligheten til at Marit kan vinne alt her i golden? Nei, jeg er veldig fornøyd akkurat nå. Nå er det to gull, og utrolig fornøyd med det. Og så får vi se etter tieren hvordan jeg følger med. Det hører jo med litt det som er rundt også. Det var en tøff dag på torsdagen også. Det var ikke bare å reise herfra og gå og legge seg. Det var mye annet som hørte med også. Ok, gratulerer med dagen, Marit. Tusen hjertelig takk. Nytte. Takk. Ja, vi beholder brillene på, for Therese Johaug står her.